De patruljerer, etterforsker, undersøker, analyserer, vurderer, dokumenterer, rapporterer, sikrer, beregner, forsyner, bistår, forebygger. Noen i uniform, andre ikke. Det er forskjellige bakgrunner, utdanning, kompetanse, alder, identitet. De jobber i hele vårt langstrakte land, fra bygd til by. De er ateister, religiøse, streite, skeive, utadvente og innadvente. De er som deg og meg. En venninne, en bror, en far, en mor. Og vi trenger alle. Unnskyld, går det bra med deg? For jobben de gjør, gjør de for å ta vare på oss. Vi skal få det hjemme. For at vi alle skal oppleve samfunnet som trygt. Men hvem tar vare på de som passer på oss? Politiets fellesforbund, den største fagforeningen i politiet. Våre dyktige tillitsvalgte og ansatte har medlemmenes lønns- og arbeidsvilkår som sin aller viktigste oppgave. Vi jobber for at medlemmenes rettigheter blir godt ivaretatt. Politiets fellesforbund. Sterkt fellesskap. Trygghet for alle.